SV er partiet som alltid har satt barn og unge først. Dette kommunevalget handler om hva slags by vi ønsker for barna våre og barnebarna våre framover. For SV er skole og barnehage det aller viktigste vi kan satse på for å skape like muligheter for alle barn. Derfor lover vi at barnehager og skolene skal være budsjettvinnerne framover, dersom vi vinner valget. En by som er bra for barn, er bra for alle. Så husk å bruke stemmeretten din 12. september, ikke minst for barnas skyld.